Når du får pleie eller behandling av en tannlege, lege, sykepleier eller andre helseprofesjoner i Norge, er det Helsedirektoratet som gir dem lov til å bruke den yrkestittelen. Det kalles autorisasjon. Det betyr at vi vet at de har riktig utdanning og kompetanse, slik at pasienten kan være trygg på å bli behandlet best mulig. Vi får årlig inn omtrent 20 000 søknader om autorisasjon. Mange av disse er utdannet i Norge. Da kan deres søknad komme direkte fra utdanningsstedet og behandles raskt. Resten av søknadene kommer fra søkere som har utdannet seg ved noen av de andre 25 000 høyskolene eller universitetene i verden. For å få autorisasjon i Norge må utdanningen være jevngod med den som tilbys i Norge. Det er ikke sånn at den norske utdanningen er den eneste riktige, men den er satt sammen for å fungere godt for pasientene og helsesystemet vårt. Innenfor EU og EØS har man blitt enige om hva enkelte utdanninger skal inneholde. For disse utdanningene betyr det at hvis man får autorisasjon i det landet man utdanner seg i, er det en relativt enkel prosess å få det også i Norge. For søkere med utdanning utenfor EU og EØS må vi derimot gjøre en mer omfattende vurdering. Med titusenvis av skoler og yrkesforskjeller mellom landene er det store variasjoner på innholdet i studiene. Vi må sikre at utdanningen dekker kunnskap og praksis som trengs for å kunne fungere både sammen og alene på jobb, hvor som helst i Norge. Er utdanningen jevngod med den norske, kan man søke om autorisasjon etter å ha gjennomført og bestått en språktest og et kurs i hvordan det norske helsesystemet fungerer. For noen yrker krever vi også en praktisk fagprøve, samt kurs i håndtering av medisiner. Alle land forholder seg for eksempel ikke likt til bruken av antibiotika. Hvis du eller noen du kjenner skal til utlandet for å studere helsefag, er det viktig å vite at vi ikke kan godkjenne studier på forhånd. Innhold, krav og fagplaner kan endres mens man studerer. Selv om man får støtte fra Lånekassen og utdanningen er godkjent av NOKUT, er man ikke garantert å få autorisasjon. Med hundretusenvis av forskjellige helseutdanninger i fagfelt som er i konstant utvikling, er det livsviktig at våre helsearbeidere er autorisert gjennom den samme standarden. Vår jobb er å sikre at pasienter møter helsepersonell som har riktig utdanning og kompetanse til å fungere i den norske helsetjenesten. Les mer på helsedirektoratet.no.